Det var den gang da, da telemarkskua med store horn og blankpussa messingknotter hadde en lang og tung vei å gå til seters. Kvinnfolka var buddeier. Et tungt slit, ikke minst med å få mjølka til avkjøling i nærmeste bekk. Og det var veldig viktig. TV Øst skal nå ha en serie på 3 program fra setere i Oppland og Hedmark. Og vi lurer på om vi nå skal møte de siste idealister. Hurra! Kom, Odda! Odda! Ja, får jeg komme, Odda? Kom, Odda! Hurra! Svein, nå kom jeg. Ja, nå kom hun, så... Det var jo precis som hun pleier å være. Ja, det var vakkert å se komme da. Ja, ja, ja. Det er snodig, det er det. Du, hvor mange er det du har som mjølker? Jeg har, det er 14 som mjølker nå, men jeg har med 20 kinnpær. Som de skal kalve til oss nå, vet du, så da blir det. Som har en liten pause til mjølkingen. Nå har du gjort i stand der, så rent og pent både i mjølkerommet og her. Kommer de inn og finner plassen sin? Ja da, det gjør de. Den fin plassen sin alle sammen nå. Bestemt plass? Bestemt plass, ja. Ja da. Så det øver litt gjennom, når du er med inn på, vet du, gamle kyn, de tar plassen sine alle sammen, men kvigen som er med dem, man lærer opp det, vet du, men etter likevel 14 og da er det, da tar du plassen sine alle sammen. Hva heter bjørnekua? Hun heter Sita, ja da. Har alle navn? Eller navn, ja. Ja da, det har de. Ikke bare et nummer, altså? Nei, ja, de har navn alle sammen. Så ren og pen de er. Mm. Helse så fine nå. Hvor det litt gjør måtte på føttene nå, men nå er de rene. Du er litt stolt du står her og ser hvor pen de er nå, tror jeg. Ja da, det er jo pene ky da, men. Mm. Hvem er gromkua di? Nei, det er en bjølkua. Asita? Asita. Hvorfor det? Nei, jeg liker best dem som er mest rett. Det er støtt likt. Og hun er, nei, hun er, jeg vet ikke, personligheten til henne, kanskje. Vi er i Nordfron. Høgt og fritt over selve dalen ligger Sulsetra fra gammelt da med veldig mange setere. I dag ikke så mange i drift. På denne setra ser vi inn i Jotunheimen, og rett bak oss ligger det setere helt innover mot Rondane. På setra hos Elisabeth og Svein Lillegård er det mange gamle hus, og vi er ikke sikre på hvor lenge det har vært setring her, men mange hundre år i hvert fall. Og disse setrene, de er vi veldig redde for skal bli borte, men legg merke til en ting. Det de kunne, de gamle, var å plassere seterhusa sine vakkert i terrenget. Og så er jeg 3 måneder hos Resinor, som oftest i midten til juni og ligger til midten til september. Det er mye avhengig til å være, da, selvsagt. Og bete hvor fort det kommer. Og... Ja. Så det er det som er avgjørende egentlig, da. Det er ikke mye ferie på deg, da? Nei, ikke om sommeren. Det blir ikke noe ferie. Men er det veldig godt å komme oppe her? Ja, det er... Elisabeth, vær ærlig. Det er... Jo, det er det. Det er ferie. Kropp, for kropp og sjel. Det er jo... Nå driver jeg her i 27 år, så det er jo... Hos våren kommer, så lengtes vi inn på fjellet. Hvordan var det at du hadde med deg 4 små unger? Jo, det var hektisk. Men det er en veldig fin tid. Og det ungene er jo, kommer jeg det som veldig bra. Dere, hva gjør det med dyra, tror du, ikke å være inne på her? Nei, det blir jo mye friskere da, vet du. De får gå i fjellet som de vil. Og så tror jeg det er mye å si bare for vinteren. At de blir friskere om vinteren, tror jeg. At de får gå... Bevege seg hele sommeren, ja. Ja. Og spise til at det er fine fjellfore, da. Det er mer enn det man har lyst på selv, da.
Men hva gjør du med dere to da, for lov å være hopesen på fjellet her? Ja, jeg tenker ikke på det. Det kalde vinterkvelda til fjosene gjør at den stod inn på setret, vet du. Fjern. Gjør du det, Elisabeth? Ja, det gjør jeg. Mye enklere innpå her. Og hva tenker du på da? Nei, fjostellet er jo enklere. I dette eldgamle fjøset her. Ja, men det høres rart ut, men det er det. Her har vi med sånn bare mjølkinga og oppattvaskinga, og ut med kua, hvor jeg bare inn og mjølker seg. Det er moderne settedrift, jeg vet du, her hos har bare inn og mjølker, og så har du utatt, jeg vet du, så ute på natt og dag her da. Jo, men tror du ikke opprinnelig at det var slik? Nei, det var ikke det da begynte, for kua var innom natta. Var det det? Ja, det var jo, så... Så det var mye mer arbeid med rensking og slik om morgenen, vet du jo. Ja. Så det er mye lettere. Men kjenner du at med hele tiden? Eller må du ikke ut og lokke og lete? Det forekommer at du kan bli borte litt utover kvelden hvis de treffer på kvigun eller nønne ukskalige. Men stort sett så kommer du mat. Og de begynte veldig tidlig i år å komme at nå var tre, og det godtok å sitte, så da måtte de inn på køen. Akkurat. Nå kommer vi som regel rundt fem. Hvordan er arbeidsdagen? Når starter den? Når er den avsluttet? Nei, så begynner nå en 7:30-8. Ja, men de dagene mjølker begynner da, så da må vi være ferdige til en kommer da, vet du. Ja. Men det er nå kvart på 9, 3 dager i vika, så da begynner vi litt igjen før de dagene. Mm-hmm. Men ellers så begynner vi en 7:30-8 tida. Ja. Men dere yster ikke. Nei, hos de synes det ikke. Hos noen noe rum i da, at ja. Venner og familie er slik da. Det har vært ysta mye her. Ja, det har det. Det er vel ysthus her? Det har bare et lite gjet. Ja. Så hos har jo ystpenna stående, og, men mor de drev kanskje så vidt på med det. Ja, det meste er ute hun drev da. Det går noe pult hos deg også, vet du, ikke hvert slik. Ja. Ja. Men nå sa jeg ikke... Men Elisabeth, du har jo jobb i siden av midt oppi alt, du da. Ja. Det er han som stort sett driver denne garen. Så prøver du å hjelpe deg, jeg klarer. Var du vant i garstell, du da? Nei. Du, hvordan har du lært mye? Svein? Ja, men jeg var egentlig ikke vant i garstell, gjelder det, vet du. For jeg vokste bare på et bolighus jeg på Sjoa, så jeg var ikke vant til gal igjen, for jeg har vært unge. Så jeg begynte jo ikke med det her, for jeg var nesten 30 år igjen da. Nei. Så. Men det er slektskaren din. Det er slektskaren min, ja. Det er det. Hvor lenge har den vært i slekta? Det vet jeg heller ikke, for vi har noen papir i meg som det står 1500 og noe på. Så det er sikkert... Det er sikkert langt at ende. Du føler en sånn forpliktelse til å drive da. Har dere gjort det? Ja. Vi må fortsette liksom. Og så vil jo ikke være dem som skal legge ned og slutte her. Det er jo... du får jo med sånn en ekstra oppgave når du tar av en legal. Det er jo ikke bare å slutte med sånn. Og spesielt ikke når du har unge som er interessert til å vil prøve dette. Det er ikke mange som setter lenger innover her heil. Nei, det er ikke det. Nei. Hva kommer det til? Nei, jeg vet ikke. Det er for tungvint, eller om det er... De har vel nok, liksom også avhengig å setre, på grunn til å bete hjemme. Og så har du nesten ikke bete at kryttere er ute ved at du er hjemme, så vi må benytte oss av utmarken og slik. Og det er vel mange som kanskje har nok som trenger ikke bruke utmarka lenger da, sikkert. Men fra gammelt da, så var det mye mer setring. Mm. Det var jo setre over alt inne i fjellet her. Ja. Ja, nei, det var... Det er jo mange generasjonsskifter inni der også, da. At de har den yngre garda teiaver, og de driver ikke med gal. Ja. Dere skal holde på noen år til dere, håper jeg. Ja, nå skal det i hvert fall... Vi må drive til 2060, vet du. Ja,
Ja, ja. Så i 18-5 år eller noe slik enda. Du kommer til å drive lenger, vet du. Ja, jeg vet ikke om hun får slippe til. Slippe til hun jenta, mens hun er ungdom, vet du. Hun blir snart 30 år, så jeg gjør vel gammel for å jobbe i Noel. Får du fri noen gang? Ja, hun sier det. Hun sa det var 14 dager på hesten. Da har hun 14 dager på Madeira. Så prøver vi å få til over jul, at februar, som regel er uke da. Men da har det jo gått i 1-3 måneder da. Ja, ja. Innpå her. Ja, det. Ja. Ja. Ja, det. Jeg ønsker dere lykke til i mange, mange flere år enn deg, ja. Altså, du med rømmen og svelen og kaffen og... Du steller pent med deg da, Svein. Ja, vi gjør det, ja. Ja. Vi sier det, ja. Ja da, nei, så er det bra. Ikke farlig enda. Ja. Neste uke besøker vi to setere, Bjønnstulen i Sør-Fron og Bøsetra i Øksendalen i Ringebu. Kommer vi til å møte seterjentene der? Det er det store spørsmålet.